I dag skal vi spille Minecraft. Prikk, prikk, prikk. Ok, i dag skal vi spille Minecraft med Theodor og Martin. Hallo. Vi skal spille på... Ja. Vi skal spille på sånn at det er CraftKadia. Og som Theodor kaller det, CC. Takk. Da kan vi møtes i hund, Jonas. Ja. Lave! Jeg er i hubben. Jeg kommer. Hei, Theo. Hei, Martin. Yo. Hvor er det, Jonas? Han kommer. Det er litt lag. It's just lagging. Åja, jeg er på feil. Jeg er på en annen hub. Ja. Vi kan... Hva skal vi begynne med? Hva skal vi spille? Hva hubber dere på? Du, hei! Hei! Yay! Hei! We're partying! My name is... Sis! Kanskje! Ok. Ok? Ok, hva skal vi begynne med? Vi kan begynne med OPPP, så det er hvordan det går. Ok, OPPP. Alle sammen... Vi går en liten... Ok. Hei, Jonas. Jeg er rett bak deg. Jeg ser opp alle som er innpå. Gå til Martin. Jeg er altså en VIP, Jonas. Hvem har rett navnet mitt? Hæ, nei, det er bare sånn at du ikke... Han ser ikke hele. Åja, jeg er så kjent. Og jeg heter da Rasmus. Rasmus? Jeg heter Martin. Ok, da tar vi kittene våre. Jeg er god forresten. Jeg ja, han er god. Det er han beste etter å vippe. Ja. Jeg er ute. Ubrukelig. Altså... Altså, dere trenger å vite om serveren. Det står i description. Altså, som de sier på engelsk. Vi kommer. Ja, så... Jeg har 4,5... Jeg har over 4 stacks med gapples. Ah, det går helt fint. Ok, da går vi nede. Åh, vi har svappet nede. Wee! Ja, alle som barn! Husk vi teamet. Ah! Ikke ta meg hjem! Jeg er så ensom. Hei, Jonas. Anyone just hate me? Fann den andre IP'en. I got... Oh my god! Martin har ikke så god PC, kjenner dere. Åh, han her, jeg var jo helt jævlig da. Jeg første ikke. Åh, jeg må løpe, babe. Så er det devar. Jonas, pass deg! Ok, Theo. Åh, Theo traff deg nesten. Skal jeg ta over han bunnen? Ja, bare ta over nå. Ok. Wow. Åh, jeg tok en. Åh, nei. Shit. Han har hittet den. Wow. Spise gap. Hei, Jonas, de... Garden. Nei, Jonas, ikke ta han. Hun er teamet. Hold på å drepe meg. Kjell ja. På verden din. Her. Nei! Her. Yay! Takk. Ta han der, duden her. Jonas, bak deg! Jeg trenger kanskje litt backup her. Hjelp meg, kom igjen! Yay! Yay! Nice! Bøssebombe-team. Ok, der fikk vi en dyr da. Jeg prøver å ta han av vitt dyr her. Jeg bare skyter deg. Det er en X-ray bak deg. Hvor er jeg? Åh! Shrek!
Tom-duden. Han er i teamet, lol. Hæ? Ja, han hørte det godt. Ikke han der, ikke han som tar meg. Hvorfor? Nei, jeg døde! Ja, ja, jeg fikk... Nei, gap. Heldigvis har jeg en kit til nå. Wow, hjelp! Du nesten, gå for han. Altså, ikke gå. Ok. Hvor mange gap har han? Jeg vet ikke. Han spiser det. Bare gå for han. Åh, det er en som hjelper han også. Martin må fikse litt på PC-en. Nei, det er det. Ja, jeg må ordne litt. Ja, ja. Skal vi ta noe annet snart, eller? Ja, jeg må bare ordne litt på musen, fordi den går under PC-en. Eller sånn. Så hvis du er sunt. Ja, det må det være. Eller hvis du drar litt sånn fra. Ja. Åh, nei, det ble to i vannet. Kom igjen! Nei! Jeg er ganske død, altså. Ok, ja, men skal vi ta noe? Skal vi gå på noe annet, eller? Ja, ok. Jeg dør det. Ok, altså, da er det bare å vise meg litt. Ok. Gå på hub 1. Hub 1. Hei, du! Hei, ja. Hallo! Wow, hva skjer da? Det kalles å fly, Martin. Ja, ok. jeg er speed 8. Jeg går. Det er sånn alle de som har... Du må vise litt rundt i spåen. Dette er da spåen. Ja, vi har fått ny spåen her, som dere skjønner. Alt er jo restartet, så... Det er restartet seg, så nå bare viser vi litt rundt. Og nå er det sånn... Den dragen der er sykt fet med den der tingen som flyr. Jeg liker de dragen der. Her får dere se draget. Jeg liker litt i det astronaut, eller de der... Vi møtes oppe den... Selvkans morene kalles det, ikke... Hei, Martin! Her er meteor. Du er på meteoren, du. Jeg går, vi er oppe den minste meteoren. Først er man oppe hodet... Her er de små dragene. På hver sin side. Og der er sikkert moren. Hei, Theo! Det er madder. Der! Her har vi sånn her lys. Ja. Men vi kan teste en gang på prison. Vi har begynt der ganske bra, egentlig. Ja, vi har ganske blitt ganske bra på prison. Mm. Ja, skal vi ta og sjekke det? Ja, vi kommer ikke. Da er prison. Martin? Ja? Hvis Jonas tar face... viser... Nei, glem det. Ok. Åh. Fordi Martin tror jeg kan invisi. Ja, slash invisi. Ja, Martin kan invisi. Hvis du, Jonas, tar på full screen på Skype. Hæ? Så kan Martin vise hva jeg har i inventory mitt. Ja, men... Det funker kanskje. Det er litt Skype på min lille PC, eller Martin, som er best teknisk sett. Den er litt ødelagt. Ah, ok. Greit. Men han sitter rett og siden av meg her. Så jeg kan liksom... Ok, men Jonas, da kan, du få litt av meg. Jeg har litt rundt... Ja. Jeg har kanskje sprengt halve verden min. Her! Hun på et tom, da. Burp. Burp. Hva var det? Hva skjer der, egentlig? Hva var det? Innsyn. Ja, veldig da. Kom. Han har stekket hjem. Bare ta parkouren over hit. Jeg suger en parkour. F-f-f-f-favorite. Altså, kom her. Ja, ja. Takk. Jeg tror ikke jeg kan gjøre det. Det er altså prison på... Det er prison på... Hæ? La. Prison. Ser dere for armor og Theodor?
Ta kitten din også, da. Ok. Jeg har faktisk 3 stacks med gapples på meg. Og se, se, Jonas. Jeg har en bow! Det er dritt. Wow! Og skal jeg kan si, han har power 5, punch 2, flame 1, unbreaking 3, og infinity 1. Jeg liker det. Ja, det er beast. Hvem er det her? Ja, Warbrox. Jeg går til å ta meg. Jeg jumpet. Slash invisibarbrex. Det er altså mitt home. Plot home. Jeg har flere home da. Det der er det jeg liker mest. Veldig mye. Jeg har brukt veldig lang tid på det. Dette er det jeg liker best. Masse sånne ting. Tang. Hva er plotten din, Jonas? Plotten min? Husker du ikke han? Minus 33, kolom, bindestrekk 7. Nei, minus 33, kolom, bindestrekk 23. Ok. Vi er faktisk litt nærmere. Joho! Bits mine. Her er en fyr som kalte på meg. Moneymaker. Jonas? Ja? Skriv, say hi to YouTube. I chatten. Du trenger ikke, men. Ja, ja. Skal du gå ned og se? Hvor er det, Jonas, Peppe? Jeg skal plåte om. Det er en fyr som spurte om... Det er en fyr som har lyst på en VIP-pick. Men det er en... Nei, no. Ok, her. Her har du noe skis. Jeg har noe kjesten for deg. Men jeg har spart på lenge. Da, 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 da. Da, nei. Don't drop the soap, ok? Hvorfor skal jeg ha den? Fordi når du skal pvp, så må du alltid ha sånn. Hvis du dør, så har du sviktet prison. Hva sier jeg? Det står jo på en. Don't drop the soap. Her er jeg spånere. Neida. Det ser så rart ut. Er jeg en spåner? Nei, du får se hva det er. Sopp, seriøst? Yay! Let's have a party! Jeg har ikke på en texture pack, Minecraft, det er ikke sånn akkurat. Har ikke du på en texture pack? Jo, har på. Ba. Ok, men... Det var det vi hadde på prison. Lære opp, altså. Ok, nå skal vi i hubbe. Da kan vi gå til hubbe. Hva skal vi si? Oi! Yo! Vi er lonely på hubben, se. Just me and you. Hvilken hubbe er det? Vet ikke. Vi er på hubbe 3. Ok. Wow. Vi kan ta en hubbe. Vi kan ta en runde minigames, det er sånn med Infected. Infected? Ja. Hallo? Pappa! Nå er altså far om ikke det. Åh, hjelp meg, hjelp! Åh, det er det.
Infected. Ok, jeg starter som en liten. Jesus, du valgte ut mye. Har du måttet se bak til? Nei, du er alfa. Jeg er alfa. Yeah, he's small. Ja. Ok, nå må vi lete etter sånn hyggelig som mennesker. Han er oppe. Han er helt oppe. Yay! Eller oppe det taket der. Ja, oppe det treet. Let's go! Jeg er alfaen. Wow. Jeg er alfa. Nei! Jeg kan! Jeg fikk han ned fra treet! Kom igjen! Nei, jeg fikk ned fra treet! Ja! Jeg tok han! Jonas, jeg trodde du sa at vi ikke skulle styre et. Hæ? Jeg hører masse bakgrunnslyder, bare just so you know. What? What did you just say? Jeg hører masse bakgrunnslyder. Jeg vet det. Det er masse ting som skjer i dag. Det er dugnad, skjønner du. Å, jeg fant den. Fant den? Han er inne her. Jeg tror han. Ja, da har vi en som kom ut av i dag. Vi har en vinner som kom ut av. Han heter... Oi. Brannalarmen! Okay. Løp for livet! Nei, bare til da. Ok. Jeg er level 42, jeg. Jeg er level 87. Jeg er level 90! Rekt! Er det? Ja. Hvilket level er... Fucker! Ok, altså, hvis du går ned... Nei, du vet. Hvis du går ned her, er det en slags parkour som jeg har mestret. Jeg er oppe parkour-spiller. Du sa jo i sted at du ikke var oppe. Jeg søl, du så ikke kuk. Men akkurat nå vinner han. Ser foreldrene dine på denne videoen? Nei. Ja! Nei! Jeg er super eksponert. Yay! Ok. En øks! Hvor er Theodor? Her er Martin. Der er Theodor. Kjell da. Kom, kjapp dere. Jeg vet hvor vi kan gjemme oss. Her. Ja, fint sted. Jeg er imponert. Ja. Hei! Alle kommer til å finne oss. Ja! Det minner vi alle blokker. Skift! Martin? Ja, jeg vil ha. Vi er i gang. Er vi i gang? Skift, Martin! Jeg føler meg som en kommentator. Jeg kommer til å angripe deg. Wow! De kommer til å se deg, Martin. Oh, deal with it! Deal with it, seriøst. Jeg skal se ut. Sambi! Hei! Yeah! Ja, vi punsjer! Joka, kom! Vi punsjer deg, kom nå. Martin! Kom igjen! Det er ingen bak deg. Så deal with it. Jeg skjøt en... Hvis jeg treffer noen nå, så lærer jeg. Nei, det var en fyr som ble nuket. Shit! Løp andre veien! Løp andre veien! Løp andre veien! Oh shit! Martin var så... Oh, shit. Martin, det er veldig dårlig. Jeg er en zombie. Jeg går ned i hulen.
kommer til å dø på resten av livet. Jeg lever sånn, ikke legger merke til oss. Oh my god! Ja, du er død! Jeg går en gang! Nå vet vi hvor alle er. Theo, er du død? Ja, de kom og bombet oss, liksom. De bombet deg. Det var sånn, no problem, dude. Vi skal ta her inne. La han ha en av de andre. Åh, hvor kan de være? Det er en igjen. Nettopp, han har vunnet. Nei, han ikke. Jo. Nei. Åh, ser han! Han er i spawn! Jeg vil ikke. Ja! Jeg gatt det kill. Skal jeg spille på en modpack? Jeg har på modder. Nei, men modpack. Kanskje etterpå? Ja. Fordi jeg vet om en syk kul mod. Ok. Som en i klassen min visste. Nei. Altså, Ted. Åh, dette er lagt. Nei! Er det GTA? Nei. Det er sånn... Det er slakk. Nei, det er sånn faction. Bare til du kan lage sånn helikopter og sånn. Åh, ja, den, ja. Så kan... Jeg tar med deg på en flytur etterpå, Jonas. Nei! Åh! Jeg bare chiller nå. Hei, Martin! Åh, da! Nei, så måtte vi vinne! Yay, den har jeg gitt! Jeg går opp! Det er fyrt så gjør noe med meg. Jeg er glovis! Så kan jeg gjøre! Jeg er glovis! Ikke vise den scenen da du bare... Ja, vi burde ikke vise mange scener. Vi burde klippe det vekk, rett og slett. Nei, det går ikke an. Da må jeg gå på moden meg selv. Ah, Jonas! Løsken! Ja, dere har en fin sang, ja. Elever! Jeg er ikke død! Åh, shit, det er middag. Er det middag? Ikke spille sånn. Ja. Ok, jeg kommer til å ta en pause. Dere kan bare spille hjem og spise litt. Sånn får man kontakt, ja. Nå hører ikke YouTube oss. Hallo! Ja, YouTube oss. Hæ? Er YouTube fortsatt på? Jeg tror det. Åh, ok. Right. Han bare låter han stå på, han. Ok, men... Jeg kan vise. Vent litt da. Nei, det går ikke... Jeg kan... Nei, nå går ikke... Ja. Jeg går inn på den der modden, jeg sa. Så skal jeg fly helikopter. Nå var det du begynte. Hvorfor byttet du sånn, jeg glemte? Hæ? Jeg bare glem det. Martin kan ikke snakke i den, det er bare det som skjer. Modpacks! Ok, da kan vi høre litt på. Lol, Martin. Hva? Hørte du deg? Ja. Dette var altså Martins forrige video.
Men hvis dere vil at meg og Martin, eller jeg, skal begynne med YouTube, så vil jeg legge en kommentar. Legg gjerne igjen en kommentar. Og vi setter, hvor mange likes skal vi ha på denne? Ikke spør meg. Vi tar 2 likes. Det høres veldig rart ut. Yay, jeg har faktisk kjøpt en tanks. Det var fint for deg. Hør, Martin? Hører dere musikken? Jeg tar den av uansett. Oi. Den tanksen der tåler virkelig mye. Åh, jeg må på fallskjerm. Hørte du det, Martin? Nei. Og hvis dere lurer sånn, så er det jeg som spiller for Jonas, sånn. Vi kjører ut for en klippe med en tanks. Yay!
jeg vil spille som monster. Hei, jeg er tilbake. Jeg har bare fått meg litt mat i magen. Wow, den er beast. Og så... Faren min kom til å få på du. Åh, ja. Oisa. Jeg er fanget! De er oppe i trærene, mann. Ah, det kommer som ut. Oh. Jeg skal prøve et fly. Er du ute? Jeg er til å ta. Skjer vi ikke. Ok, nå er videoen ferdig for deg. Ha det.